Å lære seg ting gir stolthet og glede. De som fortsetter å lære, de sier at de føler seg optimistiske, at de har håp og selvtillit. Det å sette seg mål og nå de, det gir en god mestringsfølelse. Jeg har ikke så veldig god selvtillit på noen ting, men, og det, en sånn ting det er å snekre. Men nå som det har vært litt annerledes tider, så har jeg tatt litt mot til meg, og funnet ut at jeg skal lære meg litt grann snekring, og sette meg litt inn i det. Og det har da ført til at jeg har snekret et nytt postkassestativ i nabolaget, som er veldig enkelt, men funksjonelt. Jeg håper det står i stolen. Så det har gitt meg litt stolthet.